Hei, nå skal vi ta en tur ned i selve parken. Det er et halvt år siden vi monterte mosaikken, så nå skal vi se hvordan den er sånn nå. Det er ikke vasket. Den har stått ute hele tiden. Den rammen rundt, det er for å, noe som kommunen har satt opp for å hindre at folk skal skate på mosaikken. Kan vi se. Historien til lista. Altså. Det går kanskje litt fort med filmingen, så jeg får ikke lest, men nå får jeg heller gå ned og kikke. Right to death.